Grønn. Klare. Svampebob-firkant. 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 Er dere klare på det? Hei, hei, kaptein. Hvem bor i denne snøsjøen? Svampebob. Sug seg helt så han blir helt grønn. Svampebob. Klare. Svampebob square cut. Vips den opp. Mày hơi ra cái bọn đua chị. Hvor er den bilveien? Ikke si at vi har gått på svill. Hvis vi har gått på svill,
Ikke løp. Nonny, var forsigtig. Hvor er bilvei? 전부 다 분해리.แล้วท่อเป็นบัวรัวไปเลยโอ้มาที่เจ้าหาเนี่ยโอ้เดี๋ยวกัดเลยอะไรอ่ะชั่วโมง
grad eller feil.